lieber. Stata post ferie am Samtal. Care lectură, o bac. Sitter i bilen. Vi ska gå till hem. Martin kommer och möter oss på 20:25. Här är jag. Här är jag. Jag är barn och jag är kvinna. Jag är barn, ja. Nu är vi på väg till Ålesund. Ålesund är... Jag är Ålesund. Och att jag är så flink och sätta det. Och jag är så flink. Og jeg har vært på hundekjøring og vært så flink i dag. Det var bra. Bæ! Mamma! Ja, ja. What a view. Touchdown Ålesund. Vi kom i går altså, men da var alle så slitne at det var det rett i seng. Skal ned og besøke bestemor. Morten har tatt med seg alle ungene utenom Indigo til hytta si. Han har hytta her i Ålesund, det er alle familien her. Ja, skal jeg bare nyte påska og prøve å huske å filme og ta dere med på mest mulig i dine påskevloggen. Tvillingene kommer etter hvert, sammen med sine. Jeg vet ikke om det er kjæreste eller hva det er. Men jeg skal i hvert fall prøve å få deg med på den nye videoen, for da blir det ekstra spennende å se den, fordi det blir liksom sånn girlfriend reveal. Nå har jeg og Indigo nettopp hatt en liten treningsøkt. Og altså, se på håret mitt. Det er så nydelig. Og det er faktisk talt en hårkur, tror jeg. For vanligvis så har jeg veldig sånn tørt og ikke så krøllet hår om vinteren. Og så får jeg tilbake krøllene om sommeren. Men nå er krøllene her. Og det er den kuren, Indigo, som jeg ikke husker navnet på. Hva heter den K? Hva er det på K? Den heter Kåten. Kåten, sier mamma. Og utenom det så er jeg på vei tilbake til god forma. Sant, Indigo, etter dette lange og intense svangerskapet med det. Så begynner jeg å kjenne at kroppen funker sånn som den bruker igjen, og det er nydelig. Hver dag blir jeg nå kjørt til og fra jobb av det mamma. Det er ikke sant. Bekreft. Ikke når jeg er på jobb, da går jeg. Jeg går hver dag selv. Ja. Men nå får jeg dårlig tid! Hvor da? Ja. Nå er mamma på skogstyr. På vei ned igjen. Vi løper opp. Nå går vi ned. Og det er glatt. Og jeg prøver å få Trym til å gå bak meg. Derfor går jeg hele turen sånn. Hvis noen prøver å nyte skogens ro her, så tror jeg det er vanskelig. Gå bak! Gå bak! Kan du please gå bak? Det er hele tiden snike seg forbi meg. Så god! Åh, Trym. Herregud, han vet ikke hva han skal gjøre, asså. Du har mamma helde. Disse søte folka der, det er Trym sine eksforeldre, hvis det går an å si. Det var de vi fikk Trym av, da de omplasserte han. Så disse er jo folk vi forguda. For livet med Trym er jo som inntatt annet. Så vi er veldig takknemlige for at de ga oss Trym. Så nå skal babyen få malt. Og så skal jeg og mamma og babyen på Moa storhandle og kjøpe en ting til påskeegg. Det gjør ikke noe, men det trenger liksom ikke å gå fra Moa. Prøve på det. Da var det noe mer.
Herregud, for en utrolig dyktig butikkmedarbeider. Vi kjøper ting til påskeegg her. Gave til kjærestene til tvillingene. Er det kjæreste forresten? Det er kjæreste. Og så litt parfymegreier. Og til Noah. Siden han også fortjener påskeegg. Men ikke du. Nei, ikke du heller. Det var også inn igjen. Da hadde jeg handlet inn til påskeegg, og jeg dratt på litt ekstra fordi tvillingene skal ha med seg disse damene som vi ikke vet om det er kjæreste eller hva det er. Jeg tror det er kjæreste hjem, og da tenker jeg at de må få en veldig god opplevelse av denne helgen med familien vår, sånn at de får lyst til å fortsette å være masse sammen med oss. For det jeg er redd for er jo selvfølgelig at tvillingene nå skal få seg dame, og så skal det være mindre med familien. Så vi må få disse jentene til å elske oss. Og derfor så enorme mengder godteri til fine påsker. Her er Emil og Sanne sitt påskeegg. Og her er Silas og Ilia. Parfyme og hårspenne, flakslodd. Så nå håper jeg blir fornøyd. Og så skal jeg begynne på til ungene og ta noe. Nei, du må vente. Så revet godt. Hæ? Og plukker det. Vis frem damer dine. Vi ser med bilene som kjæreste, Ilia. Så nå velger du helt selv hvordan du velger å komme inn i dette rommet. Sett i gang. Der er hun. Oi. Elegans. Oi. Hvor lenge dere har vært kjæreste da? 2 måneder. Jeg har kjent hverandre mye lenger. Kjent hverandre 1,5 år. Jeg er litt usikker. Hvor lenge vi har vært sammen da? Den dagen hvor dame de er med? Spursa et eller annet. Ja, det er dagen jeg skulle gjøre først. Gjør det igjen. Og så sier vi. Winning. Winning. Because I got the best twin brother. Nei. Jeg kan ikke si det. Men det snur kommer på dit. Si det, si det. Okay, winning. Because I got the best twin brother. Okay. Og så snur kameraet bort dit. Burn! Take it away. Burn! Si det. Jeg trenger ikke si noen gang, du er best. Men du sa jo det. Kiss meg. Kiss meg. Sanne. Her ligger vi og sprella. Du kan ikke ta på de, for de kommer du kjære. De kan være sånn litt større. Her borte fanget streke. Sånn med lampang og krabb. Morten fisker. Du sitter på mobilen. Jeg jobber. Du sitter på mobilen. Jeg jobber. Det er det. Kan du hente meg, mamma? Det sier mamma. Jeg sitter hos bestemor. Kunne ikke du ringt en time før, så kunne vi avtalt noe akkurat rock å lage middag. Jeg har nettopp laget noe for Korsori. Det har gått i ett i hele dag. Okay. Kan du hente meg da? Står der 5 på 1. Om du er 1 minutt for seg, så kjører jeg. Så kommer jeg ned, og så setter vi oss inn i bilen, og så sier hun. Så vi har ikke middag. Nei! Har ikke rukket å lage det? Må jeg vri opp alle planene mine for å hente det på jobb. Æsj! Du sjekket jevn i dette her, du sant? Ja. Heftig er denne klemmen der, er du freken den jeg fikk. Vil du skal klemme et kysselig munnviken også? Jeg kan slikke det i øret hvis du vil. Påskeferien er over. Når ser vi det neste gang, tror du, Vastrand? Mamma!
par dager mamma! Skal jeg være en liten dukke. Ses til helga. Når ser vi det? Mamma kommer til helga. Nei, det gjør ikke. Gjør ikke det? Da setter vi kursen hjemme. Ha det alle sammen. Ha det Milano. Takk for en nydelig påske. Elsker dere alle sammen. Vi har litt til å pumpe litt. Ha det Milo. Jeg skal begynne å kjøre litt.